Hei, hva tenker du på når du hører ordet kultur? Tenker du på musikk, teater, kino og andre kulturelle opplevelser, eller tenker du på norsk kultur som de felles verdiene og holdningene vi har i samfunnet, og at Norge har blitt et flerkulturelt samfunn? I denne forelesningen har jeg tenkt å snakke litt om hvordan man kan se på kultur i organisasjoner, fordi alle har en forestilling om hva kulturbegrepet inneholder. Men det finnes også organisasjonskultur. Men først en liten definisjon av selve kulturbegrepet. Så kultur, det er de verdier, ideer, regler og normer som et menneske overtar fra andre mennesker i et samfunn, og som de forsøker å bringe videre til mennesker som kommer etter, ofte i en endret form. Det er viktig å vite at kulturer, de endrer seg over tid. Hva vi ser på som typisk norsk i dag, er ikke det samme som var typisk norsk for 100 år siden. Og hvis du spør foreldrene dine eller besteforeldrene om ungdomskulturen når de vokste opp, og for eksempel russefeiringen, så var den annerledes enn det den i dag. Innenfor en kultur kan det oppstå subkulturer, som på en måte en slags sånn underkultur av en stor allmenn kultur. Ungdomstiden har ofte blitt, eller ungdomslivet, har ofte blitt sett på som en subkultur, da ungdom gjør litt andre ting enn det voksne personer kanskje driver med. Men hva har så dette her med bedrifter å gjøre egentlig? For dette er jo noe man egentlig vet alt om. Men hva er så en organisasjonskultur? Jo, alle bedrifter har sin egen kultur, og en organisasjonskultur eller bedriftskultur er de felles normer, verdier og virkelighetsoppfatninger som utvikles i en organisasjon når medlemmene samhandler med hverandre og med omgivelsene. Altså, det lages og dannes over tid kulturer i bedrifter, akkurat som det dannes i samfunnet. Og disse kulturene, de endrer seg, og det kan oppstå subkulturer. For eksempel, hvis en bedrift har avdelingskontorer på ulike steder i Norge eller i verden, så kan det være litt ulik kultur på de ulike avdelingskulturene. Det er også ulik bedriftskultur eller forretningskultur i ulike land. Det skal vi ikke snakke noe om denne gang. Nå skal vi se litt nærmere på organisasjonskulturen som et begrep. En organisasjonskultur består egentlig av to ting. Det består av kulturinnholdet, som jeg skal si litt om først. Og kulturinnholdet er liksom de grunnleggende verdiene og normene som gjelder i en organisasjon, og som det forventes at medlemmene følger. Dette kan være skrevet ned, men ofte er dette uskrevne regler. Det er liksom det grunnleggende verdisettet i bedriften. Så kommer vi til kulturuttrykket. Det er på en måte de symbolene, ritualene og rutinene i bedriften som understøtter verdiene og normene i en kultur. Dette er den synlige delen av organisasjonskulturen. Eksempler på kulturuttrykk kan være hvilke språk man bruker i bedriften, altså om man er formell, uformell, hvilke jargong, hvilke humor, hvordan man går kledd, belønningssystemene, eller hvordan rett og slett bedriften er innredet eller utformet. Noen bedrifter er veldig mye mer formelle enn andre bedrifter. Man kan liksom, hvis man skal se på stereotypiene, så kan man se et advokatkontor eller et skipsrederkontor, som er så veldig sånn formelt, hvor folk går med dress og slips, og man er veldig korrekte, mens det motsatte, kanskje i den reklamebransjen, i den IT-bransjen, hvor det er en helt annen stil på de ansatte. Ta et lite eksempel på det. Her ser man typisk det jeg snakket om. Til venstre ser du bildet fra Google sitt kontor i London, og til høyre ser du fra et klassisk advokatkontor som du ser på 1000 filmer og på TV. Man ser de store forskjellene, og dette sier noe om organisasjonskulturen. Så kort oppsummert, så er kulturuttrykket det du ser av
organisasjonskulturen, mens kulturinnholdet det usynlige. Det kan altså illustreres som et isfjell, der kulturuttrykket den delen av isfjellet som synes over vannflaten. Og kulturinnholdet mye større og mye mer omfattende enn kulturuttrykket, akkurat som et isfjell som større under vann enn over vann. Kulturen i en bedrift kan være et viktig verktøy for å utvikle organisasjonen, for å gjøre organisasjonen sterkere og bedre rustet til å møte utfordringene i markedet og i framtiden. Men organisasjonskulturen kan også være et hinder eller en begrensning for organisasjonen. En lite fungerende organisasjonskultur vil for eksempel kunne forhindre at bedriften tilpasser seg endrede behov i markedet. Og det gjør at man noen ganger må analysere og endre organisasjonskulturen. Organisasjonskulturen skal jo gjøre bedriften først og fremst i stand til å tilpasse seg omgivelsene og nå sine mål. Så skal det også skape en slags forutsigbarhet og trygghet for de ansatte, som da de ansatte forstår hva som viktig og mindre viktig i organisasjonen. Og kulturen skal også gjøre at de ansatte kan identifisere seg med organisasjonen. Altså de verdiene som finnes i organisasjonen for eksempel, bør være verdier som de ansatte kan identifisere seg med. Så organisasjonskulturen har mange funksjoner, men hovedsakelig å tilpasse seg omgivelsene slik at bedriften kan nå sine mål. Så kan man tenke at organisasjonskulturen noen ganger må endres, fordi verden endrer seg. Og en sånn klassisk årsak til å endre organisasjonskultur, det at man trenger en sånn ny giv i bedriften. Bedriften har gått liksom inn i et spor som ikke leder inn noe særlig videre, og kanskje de også har hatt en ledelse som har sittet i veldig mange år, og som på en måte begynner å har gjort sin jobb og kanskje skal skiftes ut. Så det å endre ledelse, det å prøve å få bedriften tilbake på det rette sporet, kan være en årsak til å endre organisasjonskultur. Hvis det oppstår spenninger mellom ansatte og ledelse, altså det begynnende konflikter, det kanskje mangel på motivasjon og så videre, så kan det å endre hele eller deler av organisasjonskulturen bidra til å få bedriften tilbake på det rette sporet. Videre så skjer det ofte at bedrifter slås sammen eller kjøpes opp av andre bedrifter, og når to organisasjoner med ulik kultur skal gå sammen og bli til en bedrift med en kultur, så kreves det jo selvfølgelig at organisasjonskulturen endres. Til sist så vil jo store endringer i de eksterne arbeidsbetingelsene medføre behov for å endre organisasjonskulturen. For eksempel nå som det skjer veldig mye på teknologifronten, så påvirker dette bedrifter i stor grad, og kanskje noen bedrifter må slutte å gjøre ting sånn som de alltid har gjort, og tilpasse seg nye arbeidsbetingelser. Og dette vil jo da kunne kreve endringer i organisasjonskulturen. Akkurat i disse dager så det også koronakrise, og det også en ting som vil kunne skape behov for endringer i bedriftens organisasjonskultur. For de eksterne arbeidsbetingelsene plutselig, egentlig rett helt over natten, blitt helt annerledes. Og da må bedriften tilpasse seg. Og da kan det hende man må arbeide med organisasjonskulturen. Hvordan går man så fram når man skal endre denne kulturen? Det alt annet enn enkelt å endre organisasjonskultur, det må man ha i bakhodet. Det man kan og kanskje bør gjøre, det å se på bedriften på en måte som om man gjennomfører en situasjonsanalyse, men bare organisasjonskulturen. Det kan gjøres som det man kaller en gap-analyse, hvor man prøver å se på forskjellen mellom dagens situasjon og ønsket situasjon, og at man da lager en plan for å komme seg til den ønskede situasjonen. Man kan for eksempel tenke seg at dagens situasjon
kan man se på ting som trivsel, sykefravær, motivasjon og karrieremuligheter i bedriften, det sosiale miljøet på arbeidsplassen. Og så kan man tenke at man kanskje ønsker å få til mer samarbeid, benytte arbeidstiden på en annen måte, få flere felles aktiviteter for å styrke samholdet, at det er den ønskede situasjonen. Og så da kan man tenke, hva skal man gjøre for å komme seg dit? Jo, for eksempel opprette et bedriftsidrettslag, opprette nye regler, nye retningslinjer i bedriften, for eksempel rundt sykefravær, og belønne da ønsket innsats eller ønsket resultat, at medarbeidere som bidrar til at endringen skal skje, vil bli belønnet. Så det som er viktig er da å etablere de verdiene som man ønsker i bedriften, og kanskje undersøke om disse verdiene finnes i deler av bedriften, slik at man kan trekke fram de verdiene, og ikke minst belønne den rette atferden, slik at det vil lønne seg å endre organisasjonskulturen også for de ansatte. Til slutt skal jeg si litt om hvordan man skal tenke dersom man ønsker å endre organisasjonskulturen. Og her må man tenke at det å endre en organisasjonskultur har på en måte ikke en oppskrift eller en fasitløsning. For endringer kan skje på mange måter. Det som er viktig er at man iverksetter en systematisk prosess som ender opp i en handlingsplan eller en tiltaksplan. Og der må man velge ut noen tiltak som man skal fokusere på. De tiltakene, de må være så konkrete og være godt egnet til å fjerne eller redusere de uheldige sidene av den organisasjonskulturen som eksisterer, og samtidig klare å bringe de sidene av organisasjonskulturen som man ønsker å forsterke fram i lyset. Det er en del sånn småting man kan gjøre, ikke småting, men så grep man kan ta. Man kan for eksempel i en bedrift der man kanskje begynner å få en litt aldrende arbeidsstokk, ha en personalpolitikk som går ut på å rekruttere unge medarbeidere og legge til rette for at de kan utvikle seg jobb slik at de ikke får veldig lyst til å bytte jobb. Man kan ha trivselsundersøkelser og lage prosjekter rundt det å skulle øke de ansattes trivsel. Man kan lage kanskje bedre stillingsbeskrivelser, slik at de ansatte synes det er enklere å gjennomføre arbeidsoppgaver, sånn at man vet hvilke krav som stilles. Man kan arbeide systematisk med for eksempel med interne kurs rundt bedriftens verdier og normer, og historie og tradisjon, sånn at man kan bringe med seg ting fra den på en måte gamle kulturen inn i den nye kulturen. Og selvfølgelig hele tiden ha søkelys på bedriftens verdier og bedriftens formål, og belønne de som hele tiden klarer å etterleve den nye typen organisasjonskultur man ønsker å ha i bedriften. Å forandre organisasjonskulturen i en bedrift er en prosess som kan ta veldig lang tid, og den skjer på mange plan samtidig. Man kan umulig klare å endre organisasjonskulturen dersom ledelsen ikke er villig til å endre seg og går foran og viser vei og sørger for å følge opp alle tiltakene. Det å endre organisasjonskultur er i utgangspunktet en oppgave som skal styres av bedriftens ledelse.